paradigmeskifte I et lag det. Så får vi se om du får den positive effekten som Sarpsborg håper på, eller om baklengsmålene fortsetter. Mikkel Maegård. Soltvedt. Bra Sarpsborg-spill, og de starter tidlig. Opseth, han får en heading på mål. Her er vanskelig å få mye kraft I den ballen. Viljar Myhra. Vil angripe direkte her, Strømsgodset. Markus Mehnert som setter seg I gang. Soltvedt kan få det til. Han får I hvert fall ballen inn I 16-meteren. Maegård, og der Fardal Opseth. 1-0 til Sarpsborg. Ja, etter mange innleggsforsøk så skulle det lykkes for Sarpsborg. Ser her. 1 og 2 innlegg som blokkeres. Det godt gjort av Soltvedt. Spiller inn mot Maegård. Fardal Opseth har løpt seg fri, og så hender han den sikkert I mål når han får sjansen på langt bedre vis enn det han gjorde for noen minutter siden. 12 minutter spilt. 1-0 til hjemmelaget. Maegård løfter inn. Det Utvik. Hender ned til Fardal Opseth, og der skal det jo selvfølgelig stå 2-0. Men heldigvis for Strømsgodset så gjør det ikke det. Her slår han bort ballen, og Gustav Valsvik stormer fremover. Til slutt så legger ned mot Maegård. Kan skyte her Maegård, løfter inn I stedet. Soltvedt! Og det så nært igjen. Og det vel Fardal Opseth som aller nærmest. Han får sjanser I dag, Fardal Opseth. Blant annet slått brann her hjemme. De tatt det 5-1 mot Molde, så var de godt med I den kampen også. Men frem til det røde kortet til Fardal Opseth. Så det Stenvik, og der keeper ute. Og han avverger situasjonen og får I tillegg en 5-meter. Han mister ball. Så Antons keeper god kontroll. Leander Øy dunker denne gårde. Nærmest en avslutning på målet fra Leander Øy. Sarpsborg angriper, og nå Pascal Lundqvist kan avansere innover. Han går og går, Lundqvist. Får han avslutta selv? Det gjør han! Det et bra skudd! Viljar Myhra strekker seg langt der. Til bakside lår der, det vi ser sjansen til Lundqvist. Aldri hyggelig. Skader. Victor Trump skal slå corneren da. Som Sarpsborg spilte seg til. Bakre stolpe. Oi, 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 Bjørn Inge Utvik. Løper seg fri, får headinga på mål. Gjør jo egentlig alt riktig. Men på streken. Der står Gustav Valsvik og nekter sin kapteinskollega en scoring. Ny corner, det kan han ikke hindre. Bakre stolpe igjen, Utvik igjen, og nå går Henninga utenfor. Takser altså for Bjørn Inge Utvik på drøye 30 sekunder. Men ingen av dem. Avslutta, men rett I blokka. Det kan vi bekrefte I dette øyeblikk for Svein Olav Mo. Han trenger ikke ta det frisparket heller. Han ber om å få den ballen, og det det. Og det gleder vi oss til 45 minutter mer med Eliteserien I moro. Og overtidsliga, som det tross alt har vært. Den har begynt på veldig, veldig mye sein. Snikker. Så det Andersen. Og Stengel prøver skuddet. Ja, ikke noe UF-et forsøk. Vi et Sarpsborg-bein ut til hjørnespark.
på vei kommer inn for Leifson. Der jo også veldig en mulighet til å bare stokke om litt på mannskapet også. Det ser ut som det det de gjør. Sørmo ned I den høyre stopperrollen. Ole Andersen. Da kan Stenvik og Strømsgodset kontre. Herlig ball fra Stenvik ut mot Therkelsen. Ja, hva gjør det nå? Therkelsen prøver å gå inn, og det straffespark for Strømsgodset. Stengel for 1-1. Banker den opp I vinkeren, og Strømsgodset har utlignet. Kontringene som har vært Strømsgodsets mulighet her, og på en kontring så får det et straffespark. Finner fram Ristad der, Herman Stengel, og bare måker den opp I vinkelen. Tilbake I laget nå. Enersen som går av, og Jostein Ekeland kommer inn. Som går ut, og det et par av Sarpsborg sine nye menn som kommer inn her. Rafik Seknini, og så kommer også Niklas Sandberg inn for Mikkel Berg. Ja, spennende å se Seknini og Sandberg her, hva de kan få til. Det jo spillere som har vist sin kvalitet I Eliteserien tidligere. Kanskje ikke har fått den nødvendige tilliten der det har vært. Seknini har også slitt med skade litt gjennom sesongen. Victor Torp ute til venstre. Kommer innlegget fra Torp. Boysan. Der da. Soltvedt skal du få avslutta. Det får du! Men ingen scoring for Sarpsborg nå heller. Hamrer løs. Og noe som ligner et skudd. Men så fort kunne det blitt en styring. Men det ingen spillere som kommer bort I ball. Victor Torp. Seknini starter på venstre, Lundqvist starter på høyre. Torp kan gå for skuddet også. Rett I skinka til Valsvik. Lundqvist prøver skuddet. Åh, det så kvikt løst av Ramon Pascal Lundqvist. Det har virkelig blitt fart på det I den perioden der Sarpsborg har gjort det dårlig som trett, paradoksalt nok. Seknini. Og det en bra ball! Det en god retning også. En kamp som handler om å gjenvinne momentum. Endelig ta viktige poeng. Bakre stolpe der Utvik. Det går ut en ny corner. Gjør ikke det. Så kommer crosshack fra Kristensen da. Det meningen det. Så med isen jeg snakket om I pausen. Skaper en plass I dette Sarpsborg-forsvaret. Åh, så rotes den ballen bort. Nå Stenevik. Dårlig passing rett til Epa Andersen. Sandberg kan skyte her, Sandberg. Åh, han kan skyte! Men Viljar Myhra. Hvor mye tør man risikere I jakten på alle tre? Stenger. Inn I bakrom, der Ulland Andersen I bevegelse. Prøverskuddet fra spissvinkel, og så går ballen I mål! Og Sarpsborg, de fortsetter å slippe inn absolutt alt! En styring gjør at Leander Øy helt utspilt, men for et øyeblikk da! Fikk noen minutter mot Vålinga sist, men her blir det noen direkte utslagsgivende når Anton Skipper styrer den inn bak egen keeper. Andersen videre I lufta. Her kommer Strømsgodset. Her kommer Strømsgodset. Og Ekeland! Ja, kaster seg inn I den, Bjørn Inge Utvik. Soltvedt. Prøver å legge ballen inn. Utvik vinner I lufta, men Viljar Myhra plukker. Utvik.
sparker den av gårde. Og da kampen over, og Strømsgodset